Hensjø aktuelle informasjon har tatt turen opp til Hovindammen og alle Hovindområdet. Og nå har all isen forsvunnet. Nå det ikke noe is igjen i Hovindammen. Og de to svanene som har tatt turen hit, de samme for øvrig som da var her i fjor, de har nå inntatt dammen, og vi ser her en av svanene som driver og bygger reir. Reiret bygges rett ved siden av der man hadde reiret i fjor. Det ligger altså litt grann nærmere veien og bredden, men det ligger fortsatt et godt stykke ut i vannet. Og her har man da begynt å bygge dette reiret. Du ser svanen her nå sanker sammen materialet og legger opp i reiret som er rett bak. Nå ser vi hvordan svanen griper fatt i ganske store siv og planter og river de opp sånn at han kan bruke det til reirmateriale. Og det hannen som holder på her da og bygger reiret. Han rasker til seg nå masse bygningsmateriale i form av siv og planterester som står her ved bredden av Hovindammen. Dette drar han etter hvert da bort og over i reiret som er rett bak der hvor han holder. Der er det legges mye innsats i å få et flott og bra reir som man kan legge egg i. Altså hunden da kan legge egg i litt senere.